hallo, publikum. Så da var min dramatiske entré overstått. Ser jeg på meg selv som et forbilde? Det er et veldig merkelig spørsmål, fordi at jeg har på en måte aldri, hva skal jeg si, jeg har ikke tenkt noe særlig over det, sant? Det er blitt en sånn greie som kom til meg gjennom kommentarer. Da vanligvis fra foreldre i 40-åra som har unger som ser på meg, som mener at jeg er uansvarlig, og at jeg er et veldig dårlig forbilde. Og altså, det er ikke så jævla rart, liksom. Får se på meg da. Går ikke på skole. Har ikke fast jobb. Jeg snuser. Jeg bruker fidget spinners. Ja, den tar kaka uansett, tenker jeg da. Altså, jeg biter negler jo, liksom. Det er masse feil med meg, men sånn er folk. Sorry, bro. Altså, jeg tror det her kommer ifra den her tilnærmingen, eller altså den her vrangstillingen da, om du vil, av at alt på YouTube skal være så barnevennlig, ikke sant? Og YouTube er bare en gratis barnehage. Hva i helvete da, hva? Ploge midt inn i... Hva i svartaste? Hva er det jeg har sagt om å holde på sånn når jeg filmer? Herlighet. Ja, det er noe ting jeg banner, jeg. Det er vel kanskje den største klagen jeg fær, ja. Altså, det er jo ikke noe løgn at jeg fær et par kommentarer hver dag som sier at jeg burde banne mindre. Ja. Altså, for å være ærlig, så er jo banning er jo en litt sånn, det er jo en spennende sak for meg, for at mamma jeg har jo alltid sagt, familien min, jeg sier jo det hele tiden, du må banne mindre, det er ikke noe artig når du banner, ikke sant? Det er det mest idiotiske jeg har, for banning er jo dritartig. Nei, men det er ikke... Det er ikke poeng. Altså, sure, banning er morsomt, men det er ikke som at jeg gjør det med vilje, ok? Det er litt det som er da. Når du ser på videoene mine, og du blir kjent med meg gjennom videoene mine, så forstår du det at jeg banner ikke med fuckings vilje, alright? En av de tingene jeg lovte meg selv når jeg begynte med YouTube, var at uansett hva som skjer, så skal jeg fortsette å være meg selv, ikke sant? Jeg skal vise den ekte siden av meg selv, og hvis folk liker det, så fuckings... hurra, liksom. Men hvis jeg ikke liker det, så kan jeg faen meg stikke også. Faen meg flytte Stavanger eller noe sånt. Jeg vet ikke faen jeg. Stavanger. jeg vet ikke. Stavanger. Jeg har aldri vært Stavanger. Det er bare skummel dialekt. Det skremmer meg. Hvor jeg var? Oh my god! Hver gang jeg prøver å snakke seriøst om noe, så skjer det der. Hoppa av track, og så driver jeg og snakker om alt mulig annet, liksom. Så plutselig begynner vi å snakke om banning og sånt, og hvorfor foreldre ikke liker meg. Så ender det opp med å snakke om hvordan Eskimoer bygger igloene sine, liksom. Nei, men det jeg vil frem til her, er jo det her med at foreldre synes det er så forferdelig at jeg banner, og at jeg er et dårlig forbilde for barnet der, da. For jeg fikk en kommentar siste uke, der det var en som skrev det, da. Ok, så kommentaren les som følger. Ølja. Forbilde, ass. Og da svarte jeg så fint som at jeg har aldri noe å claima å være noen slags form for forbilde. Og det er helt riktig, jeg har aldri brukt ordet forbilde i noen av videoene mine, fordi det har ikke vært et tema i hodet mitt, ok? Det eneste jeg kan se for meg, jeg hadde vært et godt forbilde på, ikke sant? Den delen jeg har lyst til å være et forbilde for, er... at jeg kunne kanskje brukt historien min, sant, for å vise folk at det går an å klare seg selv om du har det vanskelig, og at du sliter i oppveksten og alt det dritet der, ikke sant? Samtidig så vil jeg ikke bli etter disse her jævla youtuberne som driver og lager videoer for tiden og griner og sånt faenskap for sympatisubs, ikke sant? Men det trenger ikke å være det heller. Jeg mener jeg har gjort ganske mye så relativt inspirerende, vil jeg sagt. Ikke sant? Jeg droppet ut av skolen når jeg gikk i... Jeg droppet det tredje året på videregående da, ok? For at jeg skulle livestream på fulltid uten å ha hatt noe erfaring med det, eller i det hele tatt prøvde noe særlig tidligere, ikke sant? Hvorfor gjorde jeg det her? Ja, fordi jeg følte et kall. Jeg følte at dette her ser fett ut, det her har jeg lyst til å prøve ut. Og hva skjedde? Jeg fikk dritmye hate ifra hele været omtrent. Det føltes sånn i hvert fall, det var mest sannsynlig bare sånn 100 stykk, men altså, you know. Og altså, jeg kom igjennom det, ikke sant? Og jeg troopa gjennom det, jeg holdt på med, jeg streama, og jeg fikk utforske det her, dette her som jeg hadde drømt om lenge da, ikke sant, og så få prøvet dette her entertainer-livet og sånt, ikke sant. Og det endte opp med at jeg følger jo drømmen, ikke sant, er det noe du kan se på meg som, og ser jeg tilbake på livet mitt, så har jeg lyst til å tenke at jeg følte drømmen min, og jeg ga alt jeg kunne. Klarer jeg det, så fuckings nice, liksom. Klarer jeg det ikke, så... Jeg prøvde i hvert fall mitt beste, ikke sant? Og hvis det ikke er et forbilde, så vet ikke jeg. Det er så masse drit på YouTube av Minecraft-videoer og alt mulig faenskap, så jeg mener jeg er gift for hjernen til ungen din, mor på 43. Men altså, hvis en unge kan se på meg, ikke sant? Du ser kidden sitt også se på iPaden sin, og så hører du at jeg sånn banna og styrer på, ikke sant? Så naturligvis, da reagerer du med, what the fuck, hva er det her for noe? Dette kan ikke du se på. Nå kommer hjernen din til å bli retarda. Nå blir kidden min retarda, for han ser på Henrik. Banning er bare dumme folk ser. Ikke få meg i gang en gang på det opplegget der, om at banning er bare de som med lite ord for råd som bruker. Johan Steike, nei, det får bli en video for seg selv, det skal jeg ikke snakke om nå. Tilbake til poenget da, så er det veldig mye jeg mener personlig er mye verre enn meg på YouTube, og hvertfall på internett! Fy flate! Hvis du, mor på 43, tror at jeg er det verste ungen din har kommet over på internett, åh, da har du et godt hjerte! Da har du et godt hjerte, da misunner jeg deg, altså. Steik, en sunnmøring som hopper rundt, hyler litt og banner litt, det er faktisk ingenting i forhold til hva jeg hadde sett når jeg var 12 år, liksom. Men så tilbake til det her spørsmålet da. Ser jeg på meg selv som et forbilde, er jo spørsmålet. Det har jeg kind of svart på. Jeg har jo aldri gjort det, men jeg har alltid håpet at jeg kan inspirere folk til disse her greiene da, som jeg snakker om. Jeg synes folk skal følge drømmene sine. Jeg synes folk skal tørre å gutse. Jeg blir så trist av å se folk som vekser opp, de har drømmer. Jeg hadde lyst til å drive med oljemaleri, ikke sant? Men jeg fikk aldri prøvd fordi at jeg var støkk på jobb, og det bare skjedde aldri, jeg fikk aldri muligheter. Det er så mange som sløser vekk livet sine, og faen, oss lever bare en gang. Altså for min del, så vil jeg i hvert fall få ut det jeg kan av det livet her, ikke sant? Selv om det er tungt, du skal kjempe for det. Hver jævla dag du stand opp, så kjemper du for å få jobber jeg mot drømmen din. Men faen heller. Altså, dette er en saying jeg har sagt mye, men altså, det er liksom, jeg er blitt bevisst på den nå nylig, og det er at hvis veien ikke er tung, så er det ikke verdt å komme fram, ikke sant? Det er ordet jeg levde etter i mange år nå, uten å tenke over det egentlig. Det er sånn. Er det kjipt? Sliter du på barneskolen? Sliter du på ungdomsskolen? Blir du mobba? Er det jævlig? Vel, du blir et bedre menneske av det. Så enkelt er det. Noen av de beste folka jeg kjenner hadde problemer på barneskolen. Det er fordi det er vanligvis de vakreste sinna, de som ser verden på en litt spesiell måte. Det er de som blir mobba på barneskolen, men det er jo de som blir de vakreste menneska au. Så I don't fucking know. Jeg trenger ikke å se på meg som et forbilde. Jeg trenger ikke å være et forbilde. Så det var min inspirerende lille video. Nei, til oppsummering, så altså, jeg er et rimelig godt eksempel på hva du ikke skal gjøre da, hvis du har lyst til å leve et vanlig A4-liv, ikke sant? For at jeg bestemte meg for å ikke leve et A4-liv. Jeg snuser, jeg drikker, jeg banner, jeg er høylytt, fuckings hunder bjeffer på meg når jeg går på gata, altså, come on man, jeg synes det er verre ting folk kan gjøre da med livet sine. Så personlig så synes ikke jeg er et så forferdelig dårlig forbilde. Men det får være opp til dere å bedømme for så vidt. Det var mine 2 cents om den politikken der. Kan jeg kalle det? Jeg kan kalle det en politikk. Nå har jeg snakket for mye. Nå begynner jeg bare å ramble. Still spørsmål. Jeg svarer på alt i kommentarfelt som vanlig. Ha en fantastisk dag videre. Jeg elsker dere.